dørene og bare Team Olsbø i form, og det er bare, det er kjempegøy. Alle sammen kom til Østersund, det er her det skjer. Dødsfett. Dere er også gullform på tribunen. Ja, nå har jo dratt frem gullparikken her, så nå, nå gleder vi oss til fortsettelsen. Hvordan skal dere feire dette? Nei, vi får nå se da hva de finner på her. Det er ikke for media. I morgen er det sprint. Hva tenker du om den sjansen på en måte? Nei, hun har jo tre seire hvor to er på sprint denne sesongen, så det er der hun har best sjanser. Så vi krysser fingrene. Håper på det beste.